Jeg har en øl på hok, og en drink om til Rekkes plasser. Og at Jonas med tinnene og hilsene kan fruke en hok. Nå er plass for disse hekkes. Er Jonas litt forkert bezig? Med det ikke hok på meg. Schiet eens op mij. Ik ben jouw team! What the fuck?